I dag befinner jeg meg på G-Sport. Nå skal jeg møte Kenneth, som skal gi dere og meg gode skitips og hva man bør tenke på når man skal kjøpe seg langrennsski. Det første man må finne ut når man skal kjøpe ski, er jo hvor man skal bruke skia. Om man skal gå i oppkjørt løype, eller om man skal gå utenfor løype. Det finnes ski også som du kan bruke både i løype og oppkjørt. Ja. Man har det helt enkle turskia, som er ski som er lagd for de som ikke går veldig mye på ski. Helt enkel ski, som ja, hvis du skal gå en og annen tur, er den helt all right. Velger man å gå opp i nivå, så får man en ski med mye bedre såle. Så det vil si at man har mye bedre feste og smøring. Du får en helt annen skiopplevelse. Skiene er lagd annerledes, sånn at det går på vekt. Helt annen spenn i skia. Så her er det typisk ski som er for de som vil gå, kanskje motionere, trene, kan fint gå birkebeina og så videre. Neste skia da, eventuelt, vil jo være en fjellski med stålkant, trekvart stålkant, som du da kan bruke i oppkjørt løype. Du kan også bruke den utenfor. Fint hvis du går i skutespor opp på fjell og skal kjøre skutespor ned og sånne ting, så vil denne skia gi en helt annen stabilitet og kantgrep enn en vanlig langrennsski som er med for oppkjørt løype. Ja. Men nå kommer jeg med sånn typisk spørsmål som jeg lurer på da. Ja. Når man skal se at det skiter seg selv. Altså med takk på høyde, hva som er riktig forhold til hvor høy du selv er? Man tar utgangspunkt i at ski skal være 25 cm høyere enn deg selv på en voksen person. Ja. Jo bredere ski er, for eksempel en bred fjellski, så går man ned på lengden. Da har man korte ski der, rett og slett, for kanskje du skal gå midt inn i skogen, eller du skal traversere bortover og snu og svinge og sånne ting. Ja. Så er det vanskelig med lang ski. Ja. Det finnes også ski som man går ned, som er lagd litt spesielt, sånn som Fischer ski. Som er laget spesielt, sånn at man skal kunne gå på en litt kortere ski. Lettere å hantere, men har de samme vanlige, gode klassiske egenskapene som er lengre vanlige ski. Ja. Jeg har fått massevis av gode skitips fra Kenneth her på G-Sport. Og så har jeg fått på meg hele skiutstyret, så jeg er veldig klar for å gå på ski.